Takk for det, president. Vi som politikere har store ønsker og ambisjoner om å utvikle velferdssamfunnet vårt. Det finnes fortsatt mange ordninger og løsninger som vil gjøre livet bedre for svært mange mennesker. Velferdssamfunnet er verdifullt og er noe vi alle favner om. Noen ganger har følelsen av at vi glemmer hva det er som skaper grunnlaget for velferdssamfunnet vårt. Verdiskapning får for liten oppmerksomhet. Ikke minst har den gjort det i trontaledebatten i går og i dag, og vi ser at det ene er avhengig av det andre. Når ikke vi som politikere kobler velferd og verdiskapning sammen, kan mange av våre landsmenn få inntrykk av at velferd er noe politikere vedtar, og at statens inntekter er ubegrenset. Som politikere må vi gjøre det som er mulig og samfunnsmessig riktig for å gjødsle næringslivet. Gründere må motiveres og applauderes. Det må være enkelt å starte og drive en bedrift, og gode ideer skal ikke kveles av rapporteringsplikt og uforståelige skjemaer. Enkeltpersoner med en god forretningsidé, pågangsmot og risikovilje skaper nye arbeidsplasser. De som satser hus og hjem fortjener anerkjennelse og respekt. I Norge har vi en tendens til å snakke ned selvstendig næringsdrivende. President, vet du hvor mange bedrifter er som er etablert så langt i år? 49.734 til klokka 12 i dag. Et imponerende høyt tall, ikke sant? I løpet av et år etableres det omtrent 60 000 bedrifter. Ikke alle overlever, men for å sikre velferden i fremtiden må det i snitt etableres nesten 80 000 bedrifter hvert eneste år. Det betyr at vi trenger nesten 30% flere gründere i Norge hvert år. Hver eneste bedrift teller. Den Norske Bank har en nettside de kaller Ringvirkninger. Der kan du søke opp de fleste bedriftene i Norge og se hvilken verdiskapning de faktisk står for. Jeg søkte opp en liten bedrift i kommunen jeg kommer fra, Flåtenes Elektromek. De har 17 ansatte som sammen bidrar med 4,3 millioner til fellesskapet. Det vil si at hver eneste ansatt har en verdiskapning som bidrar med litt mer enn en kvart million kroner til fellesskapet. Samfunnsbidraget til Flåtenes Elektromek er nok til å lønne en sykepleier, to årsverk i politiet, tre sykepleiere, og i tillegg ta kostnadene ved at tre nybakte foreldre kan være hjemme i foreldrepermisjon. Produktene Flåtenes Elektromek lager kunne like gjerne vært produsert i lavkostland, noe som ville vært et dobbelt tap for Norge. Velferden skapes av alle dem som etablerer bedrifter, som gir arbeidsplasser og skatteinntekter. Norges velferdsutvikling de siste 150 årene kommer ene og alene av veksten i norsk næringsliv. Den tiden vi ikke hadde noe større næringsliv, var Norge et fattig land med små velferdsgoder. Velferden ble bygd opp gradvis ettersom bedriftene vokste. Folk fikk arbeid og kunne betale skatt. Velferd er ikke noe fenomen som ble skapt av et enkelt politisk parti. Velferd er et gode som ble skapt fordi gründere vågte å satse hus og hjem for å etablere en bedrift som igjen skapte arbeidsplasser og skatteinntekter.